Og selvfølgelig, her er det biler, selvfølgelig. Her er det biler, selvfølgelig, men ikke nedi der, nei. Åh, to diamanter! Ja, kommer opp inn! Hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Noravind, og i dag, folkens, så er vi tilbake på The Hive. Vi er tilbake med Survival Games tirsdag, og det er kjempegodt å være tilbake. Jeg står her i hubben sammen med en del fans som William Cat. Jeg står sammen med I'm Pymex, ja. Diamantkjeksen75, Vesh, og skal vi se da, hvor er du, Anna? Hva heter du? PvP-pro. Yes! Vi skal ta og kjøre i gang med en Survival Games. Jeg er supergira. Så vi skal ta og hoppe inn til Survival Games her nå. Der da, spawnet her, supert. Og så skal vi ta og nikke oss selv til et random navn, så vi ikke blir gjenkjent. Sammen med kappa her, og vi skal ta og ta av kappa denne gangen her, så at ingen ser at det er oss. Jeg har også fått meg nytt skin, forresten. Det eneste som mangler, det er grønne øyne og stripet hår, sånn som jeg har. Nå er jeg selvfølgelig ikke noe hårsle på, så du ser jo. Men i alle fall, når jeg ikke har på hårsle, så ser du faktisk stripene mine mye bedre enn det du gjør når jeg har mye hårsle. Så jeg ser ut som en blond gutt nå. Jeg ser ut som jeg er blond på håret. Ja, men uansett. Ok, det er i hvert fall superfett. Kanskje jeg skal ta og filme en video uten hårsle, og det har vært litt kult egentlig. Vet du, yes, kanskje jeg skal ta og gjøre det. Men, sånn, skal jeg bare ta opp sånn, der. Ja, og så kjører vi på. Ok. Da, Phoenix County, jeg kan ikke klage, så absolutt ikke, det er selvfølgelig et veldig bra map, veldig, veldig kult map, men jeg ønsker å spille på de gamle mappene, for da får jeg litt sånn tilbakefølelser fra når jeg virkelig liksom, spilt mye Survival Games da, ja. Ok, jeg skjønner at jeg er klar, jeg skjønner at jeg er klar. Ok, da starter vi, 5, 4, 3, 2, 1, og der kjører vi. Vi kjører på. Skal vi se om vi får første liste her nå. Ok, litt boots. Ok, ikke så veldig, veldig bra. Her var ikke tatt. Og spring. Nå var vi i midten veldig, veldig, veldig lenge. Og det kunne vært et varje. Ok, skal vi se. Har han her nå... Han har et sverd. Skal vi se om vi klarer å ta han ut. Klarer vi å ta den her nå? Han har, tror det er ganske litt liv. Jeg tror det. Skal vi se. Der. Fikk et slag på noen fall. Det er veldig, veldig bra. Han må jo være lav nå da. Han må være lav når han kommer til å tørne og ta meg. Garantert. Supert. Ja. Vet du, vi bryr oss ikke om han så veldig masse nå. Vi gjør ikke det. Jeg tror kanskje han kommer til å angre for at jeg ikke følte etter han. Men jeg får bare la være den gangen her. Skal vi se nå. Vi skal i hvert fall. Chestplate. Supert. Veldig, veldig bra. Så bra. Hva har vi nå? Vi har nesten... så herlig. Nå er det fullt chain armor. Pluss stensverd. Supert, det er veldig, veldig bra. Det er supert. Sticks har vi også. Da har vi det. Arix, der er han. Skal vi ta han ut, kanskje? Når vi har bra armor. Altså, jeg kan ikke teamet, beklager oss. Jeg har lyst til å prøve å spille selv. Beklager, men altså, de er jo så kjappe. De er jo som en kinaputt av en annen verden. Jeg klarer ikke engang å følge etter dem. Jeg er så dårlig Survival Games at det er helt katastrofe. Det er helt på trynet at jeg er så dårlig. Oi, der ser man, ok. Kom igjen da, jeg skal ta. Herregud, ikke ta meg nå, jeg skal ta. Ikke springe nå, vær snill. Bare kom igjen, kom hit. Kom hit. Jeg er ikke så gira på det altså. Ok, er de teamene kanskje? De er team, da vet du. Hvorfor er de team? Jeg vil ikke at de skal teame. Jeg fikk ikke til å slå han der. Nå skal du ha han. Kom igjen. Så selvfølgelig kommer han der bak meg. Så vær snill. Og så han hacker deg, vet du, selvfølgelig. Så bare springer som bare det der. Vet du, jeg klarer å ta den der hvis ikke han... Hva heter han igjen? Arix. Hvis han ikke har vært på teamen der, så tror jeg han ikke har klart å ta det ut. Han duck from Siberia. Men det er sånn irriterende nå, for noen ganger når jeg slår dem, så får jeg ikke hit. Det registrerer ikke et hit på dem. Og det er kjempeirriterende. Det er skikkelig frustrerende egentlig at jeg ikke får til å hit dem, liksom. Det synes jeg er egentlig ganske dårlig. Det synes ikke jeg er så veldig artig. Ok, da fikk min lærer også. Nei, det er etter rekkeren da. Var ikke han som bare speedhacket bortover? Jo, det var han, tror jeg. Det var han, Quickie.
Han var i hvert fall veldig, veldig quick. Det så jeg. Det så jeg så absolutt. Men jeg føler at nå går jeg rundt og rundt. Nå føler jeg at jeg går rundt i ring hele tiden. Ja, ja. Vi får få ta og springe til parkeringshuset. Får vi se om det er noe her. Og selvfølgelig, her er det bilen, selvfølgelig. Her er det bilen, selvfølgelig. Men ikke nedi der, nei. Åh! To diamanter! Ja! Kompis! Yes! Ja, så deilig! Ja, diamantsverde, og vi har sticks. Ok, inn på Walmart, det må jo være en byggeavdeling på Walmart, sånn at vi kan bygge ting der. Eller så kan ha et craftable. Så bra. Ok, skal se hvor lang tid er det igjen. Jeg vet ikke hvor lang tid det er igjen, men vi kan sikkert komme der, eller? Jo, det kan vi. Ok, her var det mørkt da. Skal vi se. Her var det veldig mørkt. Bue. Så bra. Så deilig. Ok, det må være en byggeavdeling her, ikke det? Det er sikkert ikke deilig, vet du. Jeg trenger en craftable. Jeg må ta og crafte et diamantsverd. Da tror jeg skal klare i alle fall å ta dem ut. Ok, vær så snill, si at det er noe her da. Vær så snill. Jeg har det der. Det er ingen byggeavdeling heller, vet du. Ok, sånn. Nå må vi bare kjøre på. Vi må bare springe til midten med eneste gang for å klare å crafte diamantsverdet våre. Ok. Yes, så deilig. Diamantsverd, supert. Nå må vi ikke dø på veien her nå. Jeg håper virkelig ikke at den hacker heller. For da tror jeg vi går ned ganske kjapt. Da tror jeg vi går ned veldig, veldig kjapt. Men nå kan jeg ikke gjøre... Nå må jeg bare fighte. Nå må jeg bare tenke strategia. Og der har jeg to stykker. Der har vi to stykker. Jeg tror ikke de så oss. Det er dem som er team ute i det. Det er dem som er team. De går til midten. Ok. Ok, hvor er det kraftable, eller sånn da? Skal vi se, de bare får prøve å stikke, bare snill, bare gå litt unna. Gå litt unna, snill. Han her tror jeg kanskje også tar et diamantsverd, kraftig diamantsverd, kanskje, eller armorsverd, kanskje. Han har i alle fall kraftig mye bedre armor enn meg. Skal bare lure oss borti her. Kom igjen. Ok, han stikker nå, supert, da kan vi gå til midten igjen. Da går vi til midten. Og så, diamantsverdet. Der ja, siste finish. Veldig, veldig lovende. Veldig bra. Ok, der har vi han, vet du. Der var han igjen. Der har vi han igjen. Skal vi se nå hvor mange er der egentlig? Kan skjemme opp her da? Kanskje ikke går han det. Ok, skal vi se nå. Nå må jeg bare prøve å komme mot meg, for nå er jeg forklart her med tre stykker, tror jeg. Skal vi se, prøv ikke å vise dere diamantsverdet. Prøv ikke å vise dere diamantsverdet. Ok, jeg tror egentlig ikke på han her egentlig i det hele tatt. Jeg tror han bare... Han er også diamantsverd, vet du. Da sitter vi litt i det. Da sitter vi litt i det der fiske... Eller snøret her. Skal vi se her nå. Nå er to stykker med diamantsverd. Det kan bli ganske avgjørende. Ikke ta meg, ikke slå meg. Ok, han slår meg ikke. Han kunne ha gjort det. Han kunne ha drept meg der. Han kunne ha gjort det, men jeg tror... Ok, vi skal se. Rekke team... Team vs team. Sånn, ok, han kunne ha dratt meg der også, hvis han ønsket det. Han må bare, skriv kompis, skriv chatten. KK skriver han, ok. Han skriver KK. Da i alle fall blir det litt spennende her. Det blir spennende. Oi, takk for fjerdene. Prøv å ta i alle fall han der med beste armoret. Det er kanskje det viktigste å gjøre. Skal vi se her nå. Hvis vi bare tar og bare følger litt på han der. Kjenner en spiller der også. Får vi til å spise i denne. Ha begge diamantsverd. Jeg vet ikke om begge diamantsverd eller. Skal vi se, det er han her. Axie smoke weed. Smoke the weed, man. I smoke weed. Hyggelig. Vi må vente til det refill, så vi får prøve å få noe bedre armor. Skal vi se, TL, 19 minutter igjen. Det er 1 minutter igjen til refill. Vi må bare få han til å bare være i vannet. Vi må bare ha han der. For vi som skal få refill, ikke dem. Vi skal få, men vi kan ta fisk litt annet, skal vi ta og gjøre. Ok. Skal vi se nå, jeg er så dårlig med det bua mi også, vet du. Nei, fiskestenga mi også. Ok, det fungerte ikke så veldig, veldig bra. Vi gjorde ikke det. Sånn, skal vi ta og springe litt tilbake. Så jeg gjør det. Jobber til backup. Det gjorde den, da er det bare å stå igjen. Nå må vi springe. Nei, det ble ikke, nei, selvfølgelig, når de døva der. Så ble det ikke refill. Og det er ikke så veldig bra, for da får ikke jeg bedre armor. Da får ikke jeg bedre armor. Oi, shit, hvor ble han? Er det han der? Han prøver å ta meg nå. Ok, nå prøver han å ta meg.
Oi, shit, nå skjedde det noe feil med musa mi. Nå prøver han der å ta meg. Da er det ganske free for all. Det er jo ganske dumt da, for da vinner jo ikke han. Da vinner ikke han. Beklager. Da får jeg få prøve å ta deg i stedet for. Det er ikke gjort før dette matchen her, eller? Det er ikke gjort før dette matchen. Men yes, han slo på meg. Da tar jeg ut den her. Kom igjen. Skal vi se nå. Sånn. Nå bare kom hit, kompis. Kom hit. Få armene ditt. Få armene ditt. Her da, få armene ditt da. Nå. Nå er det ikke noe vits, eller? Nå blir det rett og slett. Ok, det ble ikke det. Det ble harmony. Det er i alle fall det beste mappet. Men kompisen min borte her, han må dessverre dø. For nå blir det selvfølgelig ikke feil tatt. Skal vi se, der datt han ut. Der datt han. Sånn, får jeg veldig bra hits. Veldig bra hits. Nå kommer han der selvfølgelig bak. Og det er jo, det nøtter ikke. Det er jo fake, vet du, med to mot en. Det er jo fake med to mot en, men det, å, han skulle ikke gått mot meg, for nå må jeg ta han lall. Han prøvde å ta meg ut, og da brytes hele den. Altså, du kan bruke år og dag på å bygge opp en tillit til en person, men det kan ta sekunder på anleggen. Det samme gjorde han til meg. Altså, jeg stod på han at han ikke kom til å ta meg, men i ett sekund han begynner å slå meg, det er en sekund jeg begynner å gå lav, så tar han ut med en gang. Rett og slett, for da klipper han sunn i båndene mellom oss. Rett og slett, beklager. Men da må jeg bare ta han ut, for da stod ikke jeg på han mer. Da må jeg rett og slett bare ta han ut. Så yes, vet du, jeg må si tusen takk for videoen her. Jeg håper virkelig at du likte den. Du får gjerne ta oss og vise en støtte med å klikke igjen en tommel opp. Du får gjerne ta oss og legge igjen en kommentar. Nå står de inni meg her også. Ta oss og legge igjen en kommentar. Skal se, nå fikk jeg fjesfimmelen her. Ta gjerne også og klikke på abonner-knappen. Det har vært superkult om du kunne gjort. Johan PvP, han skal stå og vise seg her nå. Ikke gjør det, vær snill sånn. Der, så får du ha en riktig fin dag videre. Ta gjerne og så... Ha en fin dag, gutta. Vet du, ta og ha en fin dag. Ta og gjør det. Ta og ha en kjempefin dag. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.